Natt til mandag gikk Screen Actors Guild Awards av stabelen i Los Angeles. Hollywood-stjernene strålte som vanlig på den røde løperen. Jennifer Aniston var blant dem som vakte mest oppsikt i en svært utringet kjole fra Galliano. Modern Family-stjernen Sofia Vergara viste formene i kjent stil. Hun strålte i en blodrød ettersittende kjole fra Donna Karan. Og kjekkaskjæresten Joe Manganiello var et flott tilbehør. Et annet par som kom hånd i hånd var Interstellar-stjernen Matthew McConaughey og kona Camilla Alves. Reese Witherspoon strålte derimot i ensom majestet i en hvit kjole fra Giorgio Armani.